Velkommen til Tor Arnes turtips. I dag skal jeg prate om hvordan du skal holde hudet ditt varmt. Hvis ikke du har noen ting av beskyttelse på hudet ditt, så mister du masse varme. Og det er ikke bestandig så lurt på vinterstid. Det kan være greit å bruke som en varmeregulering når du har høyt aktivitet, men normalt så ønsker du å ha beskyttelse, og av og til så må du ha beskyttelse. Hvis du tenker sånn der et klassisk trilagsprinsipp, der du har et innelag som tar vekk svetten fra huden og overfører til neste lag, mellomlaget, som da er det som på en måte både isolerer og sørger for at svetten heller seg vekk fra huden, og at det til slutt da har et beskyttende lag som både er vind og vanntett. Så da innerst har jeg en sånn balaklava som vi har på med nå, som da er en tynn, i et tilfelle tynn ullhette som har en åpning her for øynene hovedsakelig, men det som nå kan åpne slik at du kan dekke bare haka og panna og åpent resten. Den enkelte undertøy har sånne innebygg, i hvert fall så vet jeg at alle klima har det. Andre har bare en hette, men det kan være lurt også å ha, spesielt når det er ganske så tøft der. Den klassiske balaklavaen er en sånn luvesette her som bare drar ned, som dekker det samme. Det som er viktig med her da, er at du ikke ruller opp siden, men at du bretter dem, slik at yttersida, eller innersida aldri ligger ut. Dette her er da den tjukke varianten, som du da kan ha over en sånn tynn. Hvis du ikke har en balaklava, så kan du selvfølgelig også bruke en buff, som i utgangspunktet kan fungere på samme måten. Ja, den trenger ikke være ull, men ull isolerer selv når det er fuktig. Men greia med en buff da, er at den er hovedsakelig tenkt å dekke halsen, og her mister du masse varme hvis du ikke passer på det. Så det kan være lurt å ha en sånn i tillegg uansett. Hvis du ikke har buff da, så er selvfølgelig kanskje du har skjerf, så må jeg gjøre samme nytta. Da får du et ekstra godt lag her rundt halsen for å dekke, og så kan du i tillegg, hvis den er så noenlunde breid den her, så kan du selvfølgelig også lage den som en form for luve, så at du kan få dekket deg godt til. Og i kombinasjon da, med et ytterlag, som for eksempel en hette, så har du likevel litt isolasjon. Ellers i hvert fall på senvinteren, når sola begynner å bli påtrengende, så kan det være greit å bruke en caps. Da finnes det jo capser beregnet for vinterbruk, som har beskyttelse for blant annet ørene. Andre typer luver som har beskyttelse for ørene her har med et eksempel, som du kan snøre igjen for å dekke. Dette her er en sånn fiberpels luve, så den er jo ja, kan oppleves som litt sånn klam. Her er en annen type luve som beskytter ørene. Den er i tillegg også et vindtett lag på. En annen typisk luve som har samme funksjon er den typiske fjellua. Den opplever jeg som veldig kort i nakken, som beskytter dårlig der. Så du må ha en buff på deg for å dekke den nakken. Eller eventuelt i bruk med hette. Sånn, for å oppsummere da, så henger det an å bruke prinsippet her med trilag.
et tynt lag innerst for å få vekk fuktigheten, et isolerende lag over der igjen, og til slutt bruker du hetta når været tilsier det. En hette på en typisk sånn fjelljakke skal ha litt sånn tutpreg, slik at du får et rom her fremme som du kan, som blir varmet opp da, med pusten din, og som gjør at vinden ikke nødvendigvis trenger inn så mye. Du får ikke så mye sikt, du får selvfølgelig opplagt et tunnelsyn, men det uansett så vil det beskytte ganske bra. Hvis du i tillegg da har en ekte pelskant på den jakka, som her, så vil det jo oppleves som mer behagelig da, enn hvis du ikke har noe pelskant. Og sånne syntetiske pelskanter er kun til utseende. De fryser og isolerer veldig, veldig dårlig, så de er det bare å ta av med en gang. Men får du tak i en ekte pelskant, så er det sterkt å anbefale. Ok, det var mine turtips i dag om hueplagg. Nå er vinteren godt i gang, så kom deg ut og kos deg, og ikke være redd for å fryse hvis du har kledd godt. God tur!